God ettermiddag, Tove Gravdal. God ettermiddag. Velkommen til Det Moderne Indias Podcast. Takk for det. Takk for at du kunne komme. Ja. Gratulerer med strålende bok. Takk, takk. Jeg har brukt to dager på å pleie gjennom den, og den var meget dynamisk og lærerik. Det hyggelig å høre. Også for meg som jude har vært der I 50 år. Mm. Jeg noterte meg jo, jeg har 16 spørsmål notert side for side. Jeg skal ta noe av det, ikke alle. Men det første tankegangspunktet hvorfor av verden søker Norge plass I FNs sikkerhetsråd? Det vil bare skape trøbbel. Ja, jeg skal jo ikke svare på vegne av UD. Men jeg kan jo starte med å si at jeg synes det en riktig beslutning av Norge, og om det en riktig prioritering, det noe annet, fordi UD bruker jo veldig, veldig mye ressurser på både først å komme inn I Sikkerhetsrådet, og nå bruker de veldig mye ressurser på å forberede seg, og så kommer de å bruke veldig mye ressurser på å sitte der. Og om det riktig bruk av ressursene I UD, det jeg kanskje ikke så sikker på, men I bunn og grunn det riktig hvis Norge mener alvor med det vi sier om det internasjonale samarbeidet, at det det viktigste Norge gjør I utenrikspolitikken, så må vi jo I hvert fall stille opp med jevne mellomrom og ta den jobben det å være I FNs sikkerhetsråd. Det har Norge råd til, det har Norge forutsetninger for, og Norge kan ha noe positivt å bidra med der. Ja, positivt å bidra med. Det en bra pitch til neste poeng. Hva skulle I så fall det være da? Hva vi kan bidra med som andre ikke kan like godt eller bedre? Om vi kan bidra bedre enn andre, det noe det kan man diskutere, men jeg tror det viktig å tenke på at nå I 2020 så det et stort press på dette internasjonale samarbeidet. Og ikke minst det et stort press på hvordan dette samarbeidet foregår, og hvilke verdier som ligger I grunn for det samarbeidet. Menneskerettigheter, demokrati på retur. Mens vi en forrige gang Norge satt I rådet for I 2001-2002 var det jo stor optimisme fortsatt I det internasjonale samarbeidet. Da var Russland fortsatt etter vår oppfatning på vei til å bli et demokratisk land og Kina skulle jo også bli et demokrati en gang I fremtiden. Nå vet vi at sånn har det ikke gått og flere demokratier I ferd med å gå I autoritær retning, og vi har en president I USA som heller ikke spesielt demokratisk anlagt. Og det betyr at land som Norge, som står så sterkt på nettopp disse demokratiske verdiene, har noe der å gjøre for å være med og fremme de verdiene vi tror på, som likestilling for kvinner og menn, menneskerettigheter og så videre. Det den kampen må kjempes også I Sikkerhetsrådet, og på veldig mange andre internasjonale arenaer også, men I hvert fall I Sikkerhetsrådet. Ja, du nevnte jo The American President. Han sitter og intervjuer et par uker til, og så bak. Hvordan tror du valgresultatet vil påvirke FN? Og Norges muligheter til å få ting til I rådet. For Norge vil jo avgjørelsen amerikanerne skal ta være som natt eller dag. Med Trump blir det et helvetes bråk I Sikkerhetsrådet, for å si det litt flåste. Da kan Norge risikere å komme I konfrontasjon med USA på veldig mange punkter, og det vanskelig fordi USA og blir vår nærmeste allierte. Hvis Joe Biden blir president, så får Norge en alliert på alle de sentrale punktene når det gjelder internasjonalt samarbeid og arbeidet I FN. Så det vil gjøre veldig, veldig stor forskjell. Men så skal det sies at selv om Joe Biden blir president, så blir jo ikke alt som før, og det blir ikke riktig sånn som forrige gang Norge satt I rådet. Da den gangen spilte for eksempel Kina en veldig passiv rolle I Sikkerhetsrådet, det noe helt annet nå. Kina har kommet på banen og ønsker å vise muskler også I FNs sikkerhetsråd på samme måte som I andre deler av FN, og det en veldig viktig forskjell fra forrige gang Norge satt I sikkerhetsrådet. Men det klart det blir lettere å konfrontere Kina I menneskerettighetsspørsmål for eksempel, dersom USA med på det samme laget som Norge. Ja, jeg må være litt personlig, for denne podcasten jo
litt formell, men også litt sånn løs I snippet. I den forstanden at du nevner Kina, og da må jeg confess, jeg kan ikke på norsk innrømme, at jeg har tilbake 3 år I Kina, til min første diplomatiske post, og det var en transformative experience, eller på norsk heter det vel, ja, jeg ble forandret av det. Jeg fikk litt nytt perspektiv på en del grunnleggende spørsmål. Og jeg noterte meg I boka di at du siterer flere som sier at multilateralt samarbeid og altså internasjonal rettsorden, folkeretten og det multilaterale samarbeidet ikke bare en målsetning, men den sentrale målsetningen I norsk utenrikspolitikk. Punkt 1. Og så observerer vi og hører hva kinesiske ledere, ikke minst Xi Jinping, presidenten I Kina, sier selv. Også Kina en sterkt tilhenger av det multilaterale samarbeidet. Så sett fra mitt ståsted, og nå vil jeg sjekke mitt subjektive ståsted, så det slik at ut fra de premissene som du nevnte, så jo da Kina en nær samarbeidspartner å forvente for Norge, I motsetning til USA under Donald Trump. Har du noen kommentar til det? Ja og nei. Kina har jo erklært seg under Xi Jinping som en forsvarer av multilateralt samarbeid, og det må jo Norge bifalle. Og det, så vidt jeg forstår, det gjør jo Norge også ved å støtte en del kinesiske initiativer når det gjelder økonomisk utvikling. Men på den andre siden så vil jo Kina ha et internasjonalt samarbeid på sine premisser, hvor for eksempel menneskerettigheter ikke er noe, det ikke noe prioritert oppgave. Og det gjør det jo vanskelig for Norge, men det jo positivt å se at Norge går sammen med likesinnede, har gjort det nå 2 ganger I FNs menneskerettighetsråd, og nå sist også I FNs generalforsamling, sammen om å protestere mot den kinesiske statens brudd på menneskerettigheter I Xinjiang-provinsen og I Hongkong. Og det gjør jo at Norge kan stå lettere både samarbeide med Kina på den ene siden, men også protestere mot de autoritære sidene ved det kinesiske regimet sammen med likesinnede land. Norge kunne jo aldri gjort det alene. Det jo veldig vanskelig. Du var jo presseråd på FN-delegasjonen I New York da Norge sist satt I rådet. Og du var inne på en endret kontekst. For 20 år siden så var Kina ikke en så tung spiller. Var ikke nok permanent medlem av rådet, men spilte kortene sine på en mye mer tilbakelent og forsiktig måte. Vi ser et mye mer assertive, altså fremoverlent Kina I dag. Og basert på det du sa, så har vi jo på den siden en mulighet, på den siden en stor utfordring knyttet til verdier særlig, og menneskerettigheter spesielt. Når det sagt, tror du det rom for Norge som valgt medlem av Sikkerhetsrådet å spille en litt mer uavhengig rolle I forhold til våre tradisjonelt nærmest allierte enn det var for 20 år siden? Nei, det tror jeg faktisk ikke. Det blitt et tøffere klima I det internasjonale samarbeidet, og de 5 vetomaktene jo på hvert sitt vis interessert I å vise at de har makt, og legger jo et stort press på alle de valgte medlemmene for å få dem på linje til å gjøre hva de vil. Sverige forsøkte jo for 2 år siden og spilte jo en rolle, men de kunne jo ikke gjøre det alene. De var pennefører for eksempel på resolusjoner om humanitære korridorer inn I Syria. Og den svenske FN-ambassadøren, han fortalte meg hvor mye de jobbet for å få til det, for å få russerne særlig da, til å gå med på de resolusjonene som åpnet for å kjøre frakte nødhjelp inn I opprørskontrollerte områder I Syria. Kan godt hende Norge får i oppgave å videreføre den å være pennefører for den resolusjonen. Og nå blir det enda vanskeligere enn det var for svenskene å få til en sånn resolusjon om nødhjelp inn I Syria. Og det et av de få eksemplene hvor Sverige faktisk fikk det nå, da, til tross for mye motvilje fra en av vetomaktene. Så
det å få til noe uavhengig av de store, det skal mye til, og det I hvert fall, altså noen små seire kan alltid Norge få til, å få en formuleringer I mandater for fredsbevarende operasjoner og sånn, og få en respekt for kvinners rettigheter I resolusjonstekster og den slags, det absolutt mulig, men å spille en liksom synlig uavhengig rolle I rådet, nei, det tror jeg ikke Norge skal ha ambisjoner om. Nej, jag är ju överraskad över att höra det för att vara helt ärlig. Men när det sagt, du nämnde den svenska FN-ambassadören som satt I rådet, Harald Skog. Olof Skog. Eller Olof Skog. Ja, jag känner flera svenska som heter Skog. Men I alla fall, den svenska FN-ambassadören Harald Skog framstod som en mega dynamisk och charmant diplomat. Med selvsikkerhet nok till att løse spørsmål over sms og ikke vente på instruks som blir behandlet I tre dager før han blir utdatert når han kommer til New York. Har norsk UD og norsk utenrikstjeneste diplomater av det formatet? Ja, det bør de jo kunne ha. Ja. Det jo avhengig av å ha et tett forhold altså mellom FN-ambassadøren og utenriksministeren. Mm. Og det det jo visst nok. Det har jo Dagens Næringsliv skrevet om, blant annet at ambassadør Mona Juul har et nært forhold til utenriksminister Søreide. Det det kan det være problematiske sider ved, men det kan også være en fordel, fordi, nettopp fordi Mona Juul da vil vite hvordan utenriksministeren tenker, og hvordan Norge bør agere i situasjoner hvor kanskje det midt på natta I Norge, det ikke naturlig å ringe opp og høre hva skal vi mene, og dessuten det mange ting som må tas på strak arm, særlig I de lukkede møtene I rådet, og det jo sånn disse stormaktene opererer også, ikke sant, vetomaktene, som kanskje kan komme litt bardus på land som Norge da, som sitter I rådet, og bruker sånne metoder og gir de valgte medlemslandene korte frister, ikke sant? Ja, sånn at de ikke får... Ja. Og, så der ser det ut til at kommunikasjonslinjene forholdsvis gode da, i den norske... både ja, I forholdet mellom politisk ledelse og delegasjonen der I New York. Men jeg har ikke noen forutsetning for å vurdere hvor godt plassert Mona Juul for å ta denne jobben. Nei, du vet, Mona jo ikke alene da, ikke sant? Det hun heller ikke, nei. Men la oss gå litt tilbake til den svenske ambassadøren. Han, ifølge boka di, så var han opptatt av, I tillegg til P5, altså de faste fem medlemmer med vetorett, så omtalte han de 10 valgte medlemmer som, I hvert fall kollektivt hvis han stokker kortene riktig, som P6, altså den sjette vetomakt. Med andre ord, en forutsetning jo selvfølgelig at de valgte medlemmene såpass samordnet at de klarer å representere en motvekt til de faste fem. Og da det interessant I den forbindelse å nevne at India, som bringer oss hit for øvrig, tiltrer rådet som medlem samtidig som oss. Har du noen mening om hvordan India og Norge kan samarbeide I sikkerhetsrådet for å fremme norske verdier og presumptivt da felles verdier som Norge og India måtte dele? UD har jo sagt at et viktig mål for Norge å få de 10 valgte medlemslandene til å samarbeide tett. Og det tror jeg blir ganske utfordrende nettopp fordi India så fryktelig mye større og mektigere enn alle de andre. Men så det jo spørsmål om du stor og sterk og har en stor befolkning I ryggen. Det jo ikke nødvendigvis ensbetydende med at du en god diplomat på den internasjonale arena. Så det gjenstår å se hvordan India kommer til å opptre I rådet. Du har også et par andre større makter som skal inn, Kenya og Mexico, som har sine agendaer inn I rådet. Norge har jo et relativt godt forhold til alle disse landene, men jeg innbiller meg at kanskje det et visst sårt punkt for India at Norge jo I prinsippet støtter Indias krav om en fast plass I FN sikkerhetsråd, men Norge har jo ikke sagt det offentlig, har jo ikke brukt det I valgkampen for eksempel, fordi at det man vet at det provoserer Kina hvis Norge gir støtte til en fast plass for India. Og denne rivaliseringen mellom India og Kina I sikkerhetsrådet, den kommer vi jo til å se
Kina har jo forsøkt nå å bringe Kashmir-spørsmålet opp I Sikkerhetsrådet flere ganger de siste par årene. Det har både USA og de europeiske landene gått imot, og India jo veldig imot det. Og det kan jo være et sånn konfliktpunkt for Norge I dette samarbeidet med India som de helt klart har ambisjoner om da. Ja, bare en liten kommentar til du sa om kvaliteten på indiske diplomater. Jeg har jobbet multilateralt siden 1999, mer eller mindre permanent. Og det jeg kan slå fast av erfaring fra Genève, fra New York og andre steder, og forstått også tre år I India, at indiske diplomater noe av det skarpeste og mest imponerende du kan møte. Bilateralt og ikke minst multilateralt. I økonomiske sammenhenger og I sikkerhetspolitiske sammenhenger. Mm. Så kvaliteten tror jeg ikke trenger å betvile. Spørsmålet om man har tilstrekkelig med felles verdigrunnlag og interessefellesskap til å samarbeide konstruktivt. Og man I stand til å identifisere noen felles mål. Og da jo, vil jeg tro at det å øke og styrke de valgte 10 medlemmer av Sikkerhetsrådets reelle innflytelse over prosesser og diskusjoner, premisser for Sikkerhetsrådets arbeid, og ikke minst resultater av Sikkerhetsrådets arbeid, vil være en felles målsetting for Norge og India. Gitt det faktum at India, til tross for sin høyst berettigede forventning om fast plass, forløpig må se langt etter den realiteten. Mm. Slik at min personlige vurdering at der ligger det utrolig fruktbart grunnlag for konstruktivt samarbeid, basert på ulike, men felles, altså ulike interesser, ulike konkrete mål, men et felles interesse I å styrke relevansen av de 10 valgte medlemmene av rådet. Mm. Du enig I det? Ja, det tror jeg. Og nå har jo Norge vært ganske forsiktig med å si hva man egentlig ønsker å oppnå I rådet, og det det gode grunner til, fordi at dagsordenen I Sikkerhetsrådet, den kan man jo aldri forutse helt på forhånd. Det så vi sist gang Norge satt I rådet. Da kom 11. september og en diskusjon om å gå til krig mot Irak. Og det ante jo ikke Norge noen ting om før vi gikk inn den gangen. Nå ser vi Estland sitter jo I rådet nå for første gang I sin historie. Det var jo ingen I Estland som forutså at det de kom til å bruke mest tid på var en pandemi. Og det samme kommer antagelig til å skje de neste 2 årene. Så det jo lurt å ikke ha for mange tydelige programerklæringer med på På den andre siden så har Norge sagt at fredsdiplomati, kvinners rettigheter og klima som en sikkerhetstrussel av de tingene de skal ta opp I rådet. Og når det gjelder klima som en sikkerhetstrussel, så jo det noe jeg regner med at India I hvert fall bør bry seg om. India jo direkte berørt av klimaendringer, og om India da kan forene krefter med Norge I å få det inn på Sikkerhetsrådets agenda, så vil jo det være bra for Norge, fordi det jo motstand I P5 mot å gjøre klimaendringene til en sikkerhetstrussel. Russland mener jo at det har ikke noe råd å gjøre. Absolutt. Fordi det ikke noe direkte sammenheng mellom klimaendringer og faren for krig. Nei, nå går det med masse stikkord. Jeg har flere infrastrykker til min neste spørsmål, men da du skal improvisere litt, så vil jeg si at du nå har nevnt en inngang til noe jeg hadde tenkt å ta på uansett, nemlig FNs institusjonaliserte, formaliserte mer eller mindre tette skott mellom de 3 hovedpilarene I FN-systemet. Fred og sikkerhet, menneskerettigheter, økonomisk vekst og utvikling. Det at det slik at de 3 pilarene så atskilt, både I form av hvem som jobber med disse temaene, hvilket perspektiv man har på problemet og mulige løsninger. Min erfaring at det til dels en villet situasjon, fordi at det tjener visse interesser på hvordan andre. Og det blir oppfattet til de grader nærmest som en definert sannhet. Min personlige vurdering at det ingen nødvendig sannhet. Det absolutt mulig å problematisere de premissene, ved å bringe de 3 pilarene tettere sammen. Mm. Og da kommer jeg til mitt fundamentale spørsmål. Når Norge nå går inn I Sikkerhetsrådet, med den verdigrunnlaget vi har, de interessene vi har, I en legitim multilateral arkitektur, som igjen forutsetter at folk flest, om vi kan uttrykke, uten å sitere politikere, opplever eller har behov for en legitim styringsstruktur, Legitimiteten forutsetter at folk opplever at de tjent med dette. Mm. Og det vi observerer globalt nå jo, og særlig da I vestlige land med noenlunde velfungerende demokrati,
med tilsvarende fordelingspolitisk ambisjon satt på store prøver. Mitt syn at den internasjonale the global governance architecture bidrar til å forsterke snarere enn å adressere ulikhet. Og da spørsmålet, det mulig for Norge, når vi sitter i sikkerhetsrådet de neste to årene, å sette dette på dagsorden? Hvordan skaper man bedre samordning og samsvar mellom de ambisjoner som fremmes i økosociale fora, menneskerettsfora og sikkerhetspolitiske fora? Norge kan i hvert fall alliere seg med generalsekretær Antonio Guterres, som i sommer erklærte at vi nå inne i ulikhetens æra. Og det må vi gjøre noe med. Vi må ut av denne æraen. Vi må redusere ulikheten mellom rike og fattige i verden, fordi, og han argumenterte også på den måten, fordi det kommer til å føre til enda mer konflikt enn det allerede gjør hvis vi ikke snur om og skaper en bedre fordelingspolitikk globalt og nasjonalt. Ja. En veldig sterk tale. Jeg har aldri hørt Antonio Guterres være så krass som generalsekretær noen gang. Og det jo en dreining nå globalt hvor man ser at det flere og flere, til og med på lederplass i Financial Times, det Free Markets avis, som... Ja, som, ja Free Markets, altså, you know, FT eller Lefty, eller noe som sier. Ja, ja, ikke sant? Men som da tar til ordet for mer fordeling, mer regulering. Fordi at den økonomiske politikken vi fører i verden, som rådende i verden nå, den fører galt av sted. Men du, da må jeg bare adressere, eller adressere litt fiktivt egentlig, for jeg enig med deg. Men problemet at veldig mange internasjonalt, i de ulike organisasjoner på globalt nivå, oppsett regionalt, men også i mitt eget system, UD-systemet, der har man en sånn selvoppfatning at vi driver med sikkerhetspolitikk, enkelt vil de viktige spørsmålene, mens de andre driver med utvikling og handel og sånne mindre viktige spørsmål. Jeg blant dem som mener at det en fiktiv konflikt, eller altså avstand, og vil hevde at en forutsetning for fred en reell og opplevd følelse av rettferdighet. Og da vil jeg avslutte, jeg ser at det går litt over tiden, men jeg tillater meg å stille et siste spørsmål. Du enig hvis jeg påstår at if you seek peace, cultivate justice. Punkt 2. Kan Norge bidra til å sette det på dagsordenen i FNs sikkerhetsråd? Ja, det tror jeg Norge kan bidra til, absolutt. Og det det nok mange muligheter til i rådet også, å minne om at rettferdighet er bra for å demme opp for konflikt. Men på den andre siden så det jo, vi skal jo ikke søke rettferdighet eller å bekjempe sult og fattigdom fordi det hindrer konflikt. Det jo en grunnleggende menneskerettighet å kunne leve et godt liv. Så det må jo være hovedmotivasjonen. Men det forhindrer jo ikke at man kan ta det temaet inn i Sikkerhetsrådet og kjempe for likhet og rettferdighet for mennesker også fra et set i Sikkerhetsrådet. Flott. Tusen takk. Takk skal du ha. Ja. Bra.